Eller gi meg private helsetjenester, så jeg kan få lov til å betale dobbelt så mye som gjøres offentlig lege nå. Før de setter seg på Grand Café etterpå og feirer den allmennyttige innsatsen de har gjort. De har uansett misforstått 1. mai. For de som startet 1. mai for over 100 år siden, de hadde en drøm om å løfte sin klasse ut av fattigdom. De hadde en drøm om at mennesker og arbeidsfolk over hele verden skulle stå sammen. Og den drømmen, den gjorde arbeiderbevegelsen til det forrige århundrets største politiske suksesshistorie. Og det er egentlig en ganske utrolig tanke at i dag på 1. mai så samles millioner av mennesker verden over til kamp for nettopp en bedre verden. I dag så samler Norsk Folkehjelp inn støtte til palestinske flyktninger på Vestbredden, på Gaza og i Libanon. Det er en aksjon som oppfordrer alle om å støtte. Norsk Folkehjelps slagord det er folk forandrer verden. Og vi har sikkert mange historier, hver og en av oss, om folk vi vet her hjemme eller andre plasser som forandrer verden. En av de personene som forandrer sitt samfunn, en som jeg og ganske mange andre i IAF har møtt, han heter Akol og er fra Sør-Sudan. Han har jeg møtt flere ganger gjennom samarbeidsprosjektet vi hadde med SPLM, Youth League i Sør-Sudan. Han har vært i Norge, han har vært på Utøya, han er på samme alder som meg. Han har engasjert seg politisk, men oppveksten hans, det var radikalt annerledes fra den jeg og alle andre norske barn har. Han var barnesoldat. Med våpen i hånd så opplevde han ting som de fleste av oss forhåpentligvis aldri opplever i løpet av våres levetid. Nå kjemper han for demokrati i Sudan. Og for ett år siden, bare noen få dager før 1. mai i fjor, så fikk han oppleve å avgi sin første stemme i et demokratisk valg. Det var etter 20 år med borgerkrig i Sudan, med 2 millioner menneskeliv tapt, 4 millioner intern fordrevne flyktninger. Men nå kan det gå riktig vei. Av og til så går verden fremover. Og når det skjer, så feirer vi. Som i 1989. 1989, da Berlinmuren falt, så var det til jubelbrus fra millioner av mennesker verden over. Fra tusenvis, hundretusenvis av mennesker på begge sider av muren. Og det var et symbol på håp, på fred og på nye sjanser. Så kan man si at i dag så bygges det jo nye murer mellom USA og Meksiko for å holde innvandrere ute. Mellom Vestbredden og Israel for å holde palestinere inne. På ytterkanten av Europa så bygges det en mur av stein, ståltråd og soldater. Festning i Europa. Men verden går også fremover. Og i disse dagene så forandres jo verden foran øynene våre, i Midtøsten, i Syria, i Libya, i Jemen, som det har skjedd i Egypt og i Tunisia. Og det som skjer der, det er ganske symboltungt når verden forandres sånn foran øynene på oss. Men det er også ganske oppløftende. For det som skjer er at folk reiser seg i en ekte folkebevegelse. De reiser seg og krever sin stemme hørt. De krever å få sine rettigheter. Og er det egentlig ikke det 1. mai handler om? Det er det 1. mai handler om. Og 1. mai-budskapet, det er også en påminning om at de som vil forandre, de som gjør sånne store og av og til risikofylte ting, de trenger støtte fra flere. Og vi her i Norge skal støtte de som trenger det. Ikke bare fordi at det er den riktige tingen å gjøre, men også fordi at vi er et privilegiert land, og vi har muligheten til det. For Norge er bedre stilt på de fleste måter enn veldig mange andre land. Ikke bare har vi en rød-grønn regjering, som jeg vil si i utgangspunktet det er et godt utgangspunkt, for å si det sånn. Vi har kommet oss trygt gjennom finanskrisen. Vi har ikke opplevd kutt i de offentlige budsjettene, men heller investeringer for å få landet på riktige skinner igjen. Og det er en situasjon de fleste andre misunner oss. Den lave arbeidsledigheten i Norge er det jo folk i andre land som en gang ikke klarer å forestille seg. I Spania, der har de altså over 20% arbeidsledighet. Nesten 50% ungdomsledighet. Og da jeg møtte lederen av AUF sin spanske søsterorganisasjon i fjor, og fortalte han om det norske arbeidsledighetsnivået, så bare måtte han først. Og så trodde han at jeg tullet. Og måtte bruke lang tid på å forklare han at nei, sånn er situasjonen i Norge.
Så selv om vi synes det er vanskelig av og til, og selv om vi har utfordringer vi må løse her i Norge, så er det ganske bra også å ha med seg at stort sett alle andre i hele verden som er politisk engasjert ville ha byttet med oss. Vi har utfordringer i Norge, men der andre sliter med masse arbeidsløshet og kutt i offentlige budsjetter, så er det altså de siste årene siden 2005 i Norge skapt 250 000 nye jobber. Det er 50 000 jobber i året. 3700 jobber i Troms. Da blir det ganske hult når Høyre, Erna Solberg og Fremskrittspartiet med Siv Jensen anklager den rødgrønne regjeringen og fagbevegelsen i Norge for å være en trussel mot velferden. Jeg har en snikende mistanke om at når Høyre og Fremskrittspartiet sier det at de rødgrønne og fagbevegelsen er en trussel mot velferden og mot verdiskapingen i Norge, så vet de at de tar feil. Og det vet de rett og slett fordi at tallene viser det. Siden 2005 så er det altså skapt 250 000 nye jobber i Norge. 137 jobber hver eneste dag. Da Høyre styrte næringspolitikken i Norge fra 2001 til 2005, så ble det skapt 25 000 nye jobber i Norge. Altså, de rødgrønne har skapt 10 ganger, det tidobbelte av det høyresiden klarte når de satt i regjering. Og det viser at det er ikke han Jens eller han Roar Flåten som er trussel mot norsk verdiskaping. Det er høyresiden sin næringsnøytralitet, sin ensidige og blåøyde tro på skattekutt. Og det er heller ikke en trussel at norsk fagbevegelse har innflytelse. Det er en styrke. I mange andre europeiske land så er det sånn at fagbevegelsen må kjempe mot regjeringen sin for å få gjennomslag for sine krav. I Sverige så tok det 2 år etter at den konservative statsministeren Fredrik Reinfeldt var valgt i 2006, før han plukket opp telefonen og ringte til LO-lederen i Sverige. 2 år tok det. Her er det tett dialog mellom regjeringen og fagbevegelsen, og det er bra. Og her er det ikke fagbevegelsen med trusselen, men det er Erna Solberg og Siv Jensen som er trusselen mot verdiskapingen i Norge. Og noen av de eksemplene vi har på det, det er ikke bare ting som skjer på Stortinget eller regjering. Det er ting som skjer hver dag ute i norske kommuner, og som vi kommer til å merke etter valget, hvis det blir mer og flere høyrestyrte og FRP-styrte kommuner i Norge. For hva er det som skjer nå? Jo, vi ser jo stadig eksempler på at grunnleggende arbeidstakerrettigheter står under sterkt press. Vi ser doble skift, opp til 84 timers arbeidsuke, overnatting i bomberom i kjelleren. Da denne regjeringen satt en stopper for midlertidige ansettelser, og satt en stopper for enda mer bruk av overtid, da vi tok over regjeringskontorene i 2005, så argumenterte Høyre sine representanter med at dette var en ren umyndiggjøring av arbeidstakerne. Og så sa de også at arbeidsgivere og arbeidstakerne på den enkelte bedrift måtte få lov til å lage arbeidsavtaler som passet for begge partene lokalt. Og det kan jo høres fint ut, men det er jo heller ikke en nye tone fra høyresiden. Faktisk er det overraskende hvor lite høyresiden sin retorikk har endret seg i møte med den moderne verden og med det moderne arbeidslivet. For når Høyre i så langt tilbake som i 1887 argumenterte for hvorfor de var mot 10-timersdagen, og hvorfor de var mot 60 timers arbeidsuke, så lød det som følger fra Stortingets talerstol fra Høyre. Loven vil tre i veien for at voksne menn selv bestemmer hvorledes de skal nyttiggjøre sin tid. Og da vil jeg bare si, kjære venner, at dagens utfordringer på arbeidsmarkedet, de krever moderne løsninger. De krever ikke løsninger fra 1887 og politikk fra over 100 år tilbake. Fremskrittspartiet, Høyre og NHO, de har vært bremseklosser i mye av det arbeidet som er gjort for å unngå sosial dumping, for eksempel, de siste årene, som er en av parolene her i dag. De kan si så mye de vil i retorikk, at de er for velferd, og de vil ha fellesskap. Men når det kommer til saken, så kommer det samme til å skje i Norge, som har skjedd i Sverige og i England, der de konservative har lagt seg mot midten i retorikk, men holdt seg til høyre i politikk. Det er en slags talk left, walk right strategi som de benytter seg av. For de har vært kraftige forkjempere for mye mer overtid, mer midlertidige ansettelser, mindre bruk av landsomfattende avtaler. Kort sagt, det som fører til en mye løsere og mer utrygg
arbeidsmarked og tilknytning til arbeidslivet.